Velkommen til en ny episode av Karmens hage, hvor vi snakker om rosenkransens mysterier. Vi er nå kommet frem til første herlighetens mysterium, Jesu oppstandelse fra de døde. Vi skal være forsiktige med å rangere Jesu liv og misjon og hendelser der, men det hersker vel ikke noe tvil om at oppstandelsens mysterium står i en kategori helt for seg selv. Hele vår kristne tro henger på denne. Og det er grunnen til alle kristnes jublende glede. Grunnen til at Paulus kan skrive som følger til Filipperne. Og så, mine søsken, gled dere i Herren. Jeg blir ikke trett av å skrive det på nytt, og det skal gjøre dere trygge. Men det som før var en vinning for meg, det regner jeg nå for Kristi skyld som tap. Ja, jeg regner alt som tap, fordi det å kjenne Kristus Jesus, min Herre, er så mye mer verdt. For hans skyld har jeg tapt alt, og alt jeg har tapt, regner jeg som verdiløst skrap. Bare jeg kan vinne Kristus og bli funnet i ham, ikke med min egen rettferdighet, den som loven gir, men med den rettferdigheten jeg får ved troen på Kristus, den rettferdigheten fra Gud bygd på tro. Da kjenner jeg ham og kraften av hans oppstandelse. Får del i hans lidelse, og blir ham lik når jeg dør som han, måtte jeg bare nå frem til oppstandelsen fra de døde. Så hva dreier denne oppstandelsen seg om, den som gjør Paulus så overveldende glad, midt i alt det vanskelige han gjennomlever, og vet han skal få gjennomleve? Vi lar pave Benedikt forklare dette for oss. Jeg leser fra hans andre bok om Jesus fra Nasaret, kapittel 9, siden 145. Og før jeg leser, må jeg bare si at jeg kan ikke få anbefalt denne boken varmt nok, for de av dere som virkelig vil, ønsker å få del i det han vil forklare oss om hele kirkens teologi og Jesu liv, og han legger det frem for våre øyne til stadig undring og forundring. Og vi begynner å lese på side 145. Hva Jesu oppstandelse dreier seg om. Men er ikke Kristus stått opp, da er vårt budskap tomt. Og deres tro er også tom. Da står vi som falske vitner om Gud, for da har vi vittet imot Gud når vi sier at han har oppreist Kristus. 1. Korinterbrev 15, 14. Med disse ordene gjør Paulus det drastisk tydelig hvilken betydning troen på Jesu Kristi oppstandelse har for det kristne budskapet som helhet. Den er dets grunnlag. Kristentroen står og faller med sannheten i vitnesbyrdet om at Kristus er stått opp fra de døde. Tar man dette vekk, kan man alltids ut fra den kristne overlevering sette sammen en serie av interessante forestillinger om Gud og menneske, dets værende mål, en slags religiøs livsanskuelse. Men kristentroen er død. Da vil Jesus ha vært en religiøs personlighet som mislyktes, men som i sin mislykkethet forble stor og kan mane til ettertanke. Men han ville da forbli i det rent menneskelige, og hans autoritet bare har rekkevidde i den grad vi finner hans budskap interessant. Han ville ikke lenger være målestokk. Vår målestokk ville da være vår egen dømmekraft og plukke ut det av hans arv som synes å være til stor hjelp for oss. Og det betyr at vi er overlatt til oss selv. Siste instans er vår egen dom. Bare hvis Jesus er oppstanden, er noe virkelig nytt inntruffet, som endrer verdens og menneskenes situasjon. Da blir han målestokken som vi kan sette vår lit til, for da har Gud virkelig vist seg. I vår søken etter å forstå Jesus skikkelse, er oppstandelsen det avgjørende punkt. Om Jesus bare var, eller om han også er, avhenger av oppstandelsen. Ved å si ja eller nei til dette spørsmålet, tar vi ikke stilling til én hendelse blant andre, men til Jesus skikkelse som sådan. Derfor er det nødvendig å lytte med særlig stor oppmerksomhet til Det nye testamentets vitnesbyrd om oppstandelsen. Men først må vi slå fast at dette vitnesbyrdet historisk sett fremstår meget komplekst og reiser mange spørsmål. Hva skjedde egentlig?
Det var åpenbart ikke så lett å si for vittnene som hadde møtt den oppstandende. De var blitt konfrontert med en for dem helt ny realitet, som sprengte deres erfaringshorisont. Like så visst som realiteten i det som hadde skjedd overvildet dem og drev dem til å vitne, like så visst var det totalt annerledes. Markus forteller oss at disiplene, da de gikk ned fra forklarelsens berg, var opptatt av Jesu ord om at menneskesønnen skal stå opp fra de døde. Og de spurte hverandre hva det skulle bety. Stå opp fra de døde. 9:9. Hva vil det faktisk si? Disiplene visste det ikke og måtte først lære det i møte med realiteten selv. Den som går til oppstandelsesberetningene med overbevisning om å vite hva oppstandelse fra de døde betyr, vil uvilkårlig misforstå dem og avvise dem som meningsløse. Rudolf Bultmann innvendte mot troen på oppstandelsen at selv om Jesus var kommet tilbake fra graven, så måtte vi si at et slikt mirakuløst naturfenomen som at en død blir levende, ikke er til hjelp for oss og er eksistensielt irrelevant. Virkelig, om det ved Jesu oppstandelse bare dreide seg om en mirakuløs gjenopplivning av et legeme, ville det ikke angå oss. Da ville den til syvende og sist ikke være viktigere enn oppvekkingen av en klinisk død person gjennom legekunsten. Ingenting ved verden som sådan eller i den enkeltes eksistens ville være forandret av den grunn. En slik mirakuløs gjenoppliving av et dødt legeme ville sidestille Jesu oppstandelse med oppvekkingen av den unge gutten i Nain, Lukas 7:11-17, Jairus datter, Markus 5:22, eller Lasarus, Johannes 11:1-44. Etter en kortere eller lengre tid vendte disse tilbake til sitt tidligere liv, for så senere å dø for godt. De nytestamentlige vitnesbyrdene lar det ikke være tvil om at det i og med menneskesønnens oppstandelse har skjedd noe helt annet. Jesu oppstandelse var et utbrudd av en helt ny form for liv. Et liv som ikke lenger underkastet loven om død og tilblivelse, men er hinsides denne. Et liv som åpner for en ny dimensjon ved den menneskelige eksistens. Derfor er ikke Jesu oppstandelse en enkeltstående hendelse som vi kan la i bero, og som bare angår fortiden. Men den er et mutasjonssprang, for å benytte en analogi som helt klart kan misforstås. I Jesu oppstandelse er en ny mulighet for menneskelig eksistens nådd, som angår alle, og som åpner for en fremtid, en ny form for fremtid for menneskeheten. Så Paulus hadde helt rett da han knyttet de kristnes oppstandelse og Jesu oppstandelse uløselig sammen. For hvis døde ikke oppstår, er jo heller ikke Kristus stått opp. Men nå er jo Kristus stått opp fra de døde, som førstegrøden av dem som er sovnet inn. 1. Korinterbrev 15:16 og 20. Paulus sier at Kristi oppstandelse enten er en universell hendelse, eller at det er ingenting. Og bare hvis vi forstår den som en universell hendelse, som en åpning til en ny dimensjon ved den menneskelige eksistens, er vi på vei til riktig oppfattelse av Det nye testamentets oppstandelsesvitnesbyrd. På denne bakgrunn kan vi forstå det egenartede ved Det nye testamentets vitnesbyrd. Jesus vendte ikke tilbake til et normalt menneskeliv i denne verden, som Lasarus og de andre Jesus hadde oppvekket fra de døde. Han er trådt inn i et annet liv, et nytt liv. Han har gått inn i Guds uendelighet, og derfor viser han seg for sine egne. Dette var også fullstendig uventet for disiplene, noe de bare kom langsomt til rette med. Jødisk tro kjente riktignok til en oppstandelse ved tidenes ende. Det nye liv var forbundet med en ny verdens komme og var på den måten forståelig. Hvis det finnes en ny verden, finnes det også en ny form for liv der. Men en oppstandelse til noe annet og definitivt alt, mens den gamle verden går sin gang, var ikke forutsett.
og ga i første omgang ingen mening. Derfor var løftet om oppstandelsen til å begynne med ubegripelig for disiplene. Prosessen med å komme til tro på oppstandelsen foregår analogt med hva som var tilfellet med korset. Ingen hadde tenkt på en korsfestet Messias. Nå var det et faktum. Og fra dette ståsted måtte skriften leses på ny. Vi så i forrige kapittel hvordan skriften i lys av det uventede åpnet seg på ny, og hvordan det som hadde skjedd fikk mening. Den nye lesningen av skriften kunne imidlertid først begynne etter oppstandelsen, fordi Jesus først da ble bekreftet som Guds utsendte. Nå måtte man søke både korset og oppstandelsen i skriften, forstå den på ny og slik komme til tro på Jesus som Guds sønn. Vi avslutter lesningen her og oppfordrer alle til å lese videre på egen hånd. Jesusbøkene er jo så dyp teologi, men pave Benedikt nøyet seg ikke med teologi. Det er ikke hjernen som skal forstå Gud, men hele oss. Det han skriver er så dypt forankret i virkeligheten og vår menneskelige eksistens. Oppstandelsen, slik han forklarer det, gir ikke bare håp og glede med tanke på fremtiden. Den er altså en eksisterende virkelighet vi har del i. Ikke en myte eller en tanke eller en ønskedrøm. Og fordi den er virkelighet, og vi kan være i berøring med denne, gir det seg konkrete utslag i våre liv. For mange av oss, med alle disse bildene av verdens lidelse på våre netthinner, og i møte med de mange som lever i et mørke, er det jo ofte korset og gravens mørke som er mest gjenkjennelig. Men dette er vårt unike kristne ansvar, hele tiden, så godt vi klarer å fokusere på det som lyser av korset, det lys som sprengte dødens makt, og som bare det er oss kristne forunt å forkynne. Det er vår oppgave. Ikke å bejamre verdens elendighet, selv om det kan hende at det er denne som setter oss i gang. Pave Benedikt har følgende tanker om hvordan vi kan gjøre dette. Og det sitatet jeg leser nå er oversatt og hentet fra en generalaudiens den 12. september i 2012. Her skriver han: «Hvordan kan vi utvikle oss i denne kristne forståelsen av virkeligheten? Åpenbaringsboken forteller oss at bønnen lærer vårt blikk for lyset og gir dypt håp i hver og en av oss og våre fellesskap. Den inviterer oss til ikke å la oss overmannes av det onde, men å overvinne det onde med det gode. Å se på den korsfestede og oppstandende Kristus knytter oss til hans seier. Kirken lever i historien. Hun trekker seg ikke vekk og inn i seg selv, men modig fremsetter hun sin reise gjennom vansker og lidelse. Med kraft hevder hun at til slutt vil ikke det onde vinne over det gode. At mørket ikke skjuler Guds prakt. Det er viktig for oss. Som kristne kan vi aldri være pessimistiske. Vi vet godt at vår reise gjennom livet ofte skjer i møte med vold, falskhet, hat og forfølgelse. Men det hindrer oss ikke. Bønnen lærer oss fremfor alt å se Guds tegn, hans tilstedeværelse, hans handling. Faktisk at vi selv må være lys av godhet som sprer håp og viser at seieren tilhører Gud. Sitat slutt. Det er som bønnens mennesker vi skal holde motet oppe for oss selv og våre brødre og søstre. Ikke minst være det lys som verden trenger, og som de lettest kan se gjennom våre gjerninger. Vi ber sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tunge mål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst. Ved Kristus, vår Herre. Amen.
Vi skal nå meditere over herlighetens første mysterium. Jesus sto opp fra de døde. Pave Benedikt bemerker at ved å se på den korsfestede og oppstandende Kristus, knytter vi oss til hans seier. Det er alltid bønnen og nærheten til Jesus Kristus som holder oss forankret til den egentlige virkeligheten. Våre liv podet på vintreet. Jesus. Den egentlige virkeligheten som er det evige liv, som skinner for menneskene og trekker oss inn til seg. Mange er de helgener som har fått smake på denne herligheten, fått del i denne realiteten, om så kanskje for en kort stund. Et kontemplativt liv strekker seg med lengsel mot denne fylden av våre liv. Målet, som jo er liv i forening med brudgommen Jesus Kristus. Her får mennesket del i hans liv, det liv vi håper og tror skal utfolde seg ansikt til ansikt etter vår død. Hans oppstandelse har lagt alt dette som en mulighet for våre føtter. Vi må bare bevege dem, og det skjer ved bønn. Og rosenkransbønnen må aldri undervurderes i denne sammenhengen. Denne bønnen er den vakre lenken som leder oss til Gud, slik pave Johannes Paul gjentar det flere steder i sitt rosarium. Vi leser i dag hvordan evangelisten Johannes beretter om den tomme grav og oppstandelsen. Det skjer i kapittel 20. Tidlig om morgenen den første dagen i uken, mens det ennå er mørkt, kommer Maria Magdalena til graven. Da ser hun at steinen foran graven er tatt bort. Hun løper av sted og kommer til Simon Peter og den andre disippelen, han som Jesus hadde kjær, og hun sier: «De har tatt Herren bort fra graven, og vi vet ikke hvor de har lagt ham.» Da dro Peter og den andre disippelen ut og kom til graven. De løp sammen, men den andre disippelen løp fortere enn Peter og kom først. Han bøyde seg frem og så linklærne ligge der, men gikk ikke inn i graven. Simon Peter kom nå etter, og han gikk inn. Han så linklærne som lå der, og tørkleet som Jesus hadde hatt over hodet. Det lå ikke sammen med linklærne, men sammenrullet på et sted for seg selv. Da gikk den andre disippelen også inn, han som var kommet først til graven. Han så og trodde. Fram til da hadde de ikke forstått det Skriften sier, at han måtte stå opp fra de døde. Disiplene gikk så hjem. Men Maria sto like utenfor graven og gråt. Gråtende bøyde hun seg frem og så inn i graven. Da fikk hun se to hvitkledde engler sitte der Jesu kropp hadde ligget, en ved foten og en ved føttene. «Hvorfor gråter du, kvinne?» spurte de. Hun svarte: «De har tatt Herren min bort, og jeg vet ikke hvor de har lagt ham.» I det samme snudde hun seg og så Jesus stå der, men hun skjønte ikke at det var ham. «Hvorfor gråter du, kvinne?» spør Jesus. «Hvem leter du etter?» Hun trodde at det var gartneren, og sa til ham: «Herre, hvis du har tatt ham bort, så si meg hvor du har lagt ham, så skal jeg ta ham med meg.» «Maria», sa Jesus. Da snudde hun seg og sa til ham på hebraisk: «Rabboni», det betyr mester. Jesus sier til henne: «Rør meg ikke, for jeg har ennå ikke steget opp til far, men gå til mine brødre og si til dem at jeg stiger opp til ham som er min far, og far for dere, min Gud og deres Gud.» Da gikk Maria av sted og sa til disiplene: «Jeg har sett Herren.» Og hun fortalte hva han hadde sagt til henne. Det var om kvelden samme dag, den første dag i uken. Av frykt for jødene hadde disiplene stengt dørene der de var samlet. Da kom Jesus. Han sto midt iblant dem og sa: «Fred være med dere.» Og da han hadde sagt det, viste han dem sine hender og sin side. Disiplene ble glade da de så Herren. Igjen sa Jesus til dem: «Fred være med dere. Som far har sendt meg, sender jeg dere.» Så åndet han på dem og sa: «Ta imot Den hellige ånd. Dersom dere tilgir noen syndene deres, da er de tilgitt.
Dersom dere fastholder syndene for noen, er de fastholdt. Johannes forteller ikke bare at graven var tom. Han forteller om vitnene, dem som bare så graven tom, han selv og Peter, og om Maria Magdalena, og senere om disiplene bak låste dører. Vi går tilbake til Maria Magdalena, hun som ikke kunne forlate stedet før hun hadde funnet ut hvor han var, Jesus. Maria Magdalena er arketypen på et bedende menneske som blir værende foran mysteriene, slik vi er når vi for eksempel ber rosenkransen. Hun haster ikke denne andre gangen av gårde for å fortelle noe. Hun elsker å bli værende i det uforståelige, i gravens tomhet. Og så er den ikke tom. Først er det englene, og siden treffer hun Jesus. Fordi hun elsker, vil hun tjene sin Herre en siste gang ved å balsamere hans legeme med olje og velluktende urter. Maria Magdalena er ennå ikke opplyst. Ja, selv når han viser seg for henne, er hun jo ikke opplyst. Det er først når han uttaler hennes navn, Maria, at hun gjenkjenner ham. Som Jesu mor er Maria en som elsker å bli værende, i sjokk og sorg under korset, og i alt det skremmende og uforståelige ved den tomme grav. Slik vår bønn kan bli det, om vi kommer med vår dyrebare olje til Gud, det vil si bruker eksklusiv tid med å søke Jesus Kristus i stillhet, uten noen bestemt hensikt, annet enn å glede ham og være sammen med ham. Det er her vi blir forvandlet, gjennom både vår erfaring av Herre, av nærhet til Herren, og i det totale mørket og forlatthet. Hele tiden går vi inn og ut av denne nærheten og disse gleder og gaver som kommer med den. Slik var det også for disiplene. Oppstandelsen tok ikke vekk jordelivets realiteter. Den sendte ikke disiplene til en sukkersøt himmelsk avkrok. Nei, de skulle alle få vitne om Jesu liv og oppstandelse ved å gi sine liv, sitt blod. Alle unntatt evangelisten Johannes. Johannes av Korset forklarer hvordan det er for et bedende menneske å leve i disse svingningene og opplevelsene av fravær og nærvær. Det som er viktig å holde fast ved her, er at det ikke skjer som en vilkårlig berg-og-dal-bane, men at det bedende mennesket alltid forholder seg til en oppstigning mot Gud, uansett hva det måtte erfare, selv om man går frem og tilbake. Her siterer vi fra Edith Steins Korsvitenskap. I nattens sang kalles den mørke kontemplasjonen en stige. Slik trinnene på stigen tjener til å kunne klatre opp og ned, ydmyker den hemmelige kontemplasjonen sjelen ved de samme gunstbevisninger som løfter den opp til Gud. For alle gunstbevisningene som virkelig kommer fra Gud, har det særegne ved seg at de ydmyker og opphøyer. Og sjelen gjennomgår altså stadig vekslinger på denne veien. Og videre skriver han, når det går den godt, følger straks stormer og trengsler på ny. Slik at det, hver gang det går godt, synes som om det blir gitt sjelen for å forberede og styrke den til neste elendighet. Slik føler også fryd og glede etter hver motgang og elendighet. Det fortoner seg for sjelen som om det kommer en våken natt før hver festdag. Og det er den vanlige orden i kontemplasjonens stand. Man blir aldri lenge på ett sted før man når roens stand, men går alltid oppover og nedover. Sjelen må nødvendigvis øve seg, først i det ene og så i det andre. Snart nyter den den ene og blir opphøyet gjennom det, så blir den prøvet i den andre og blir ydmyket, inntil den når fullkommenhet i alle dyder. Nå er det slutt på å gå oppover og nedover, for nå har sjelen nådd Gud og blitt forenet med ham. Han står øverst ved stigen, som støtter seg på ham og lener seg mot ham. Og vi skal huske på at Johannes av Korset, som Karmelorden for øvrig, vet at det er mulig å komme veldig nært Herren, ja, bli forenet med ham og ta del i dette oppstandelseslivet allerede her på jorden. Det er Karmels karisma.
Men det har relevans for oss alle. Jeg tror ikke jeg den eneste som lengter etter fred. Fred i verden. Fred i sinnet. Fred med meg selv i forhold til Gud og mennesker. Og skulle jeg oppleve et øyeblikk av slik fred, er det som Johannes av Korset bemerker det, kun for en kort stund. Jesus lokker og drar, viser oss, og så trekker han seg tilbake. Slik var det med alle dem han møtte etter sin oppstandelse. Han kom for å vise at det var virkelighet, dette livet, dette oppstandelseslivet. Og så plutselig trakk han seg tilbake. Slik er det kristne livet. En stadig veksling mellom erfaringer, stort håp og mot og glede. Og så plutselig korsets uhyggelige tyngde. Ingen, selv ikke den hellige Teresa av Avila, som nådde den høyeste form for åndelig forening med Gud, lover oss vedvarende himmel på jorden. I den syvende bolig, der man blir så overveldende forenet med Gud, at en menneskelig natur så å si tar opp i seg noe av Guds oppstandende natur, gjelder fremdeles følgende. Og hun skriver dette i den indre borgen. Jeg forsikrer dere, mine døtre, at disse sjeler ikke skal mangle kors, men de blir ikke uroet av det og mister ikke sin fred. Det går fort over, som en bølge eller et tordenvær, og det gode været vender tilbake. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, kom i ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellig Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellig Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere nå i vår dødstime. Amen. Hilde Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Å, min Jesus, tilgi oss våre synder. Fri oss fra helvetes ild. Før alle sjeler til himmelen, spesielt den som trenger det mest. Under ditt vern tar vi vår tilflukt, hellige Guds mor. Ta nåde imot de bønner vi ber i våre trengsler, og frels oss fra alle farer. Du evige jomfru, velsignet og herlig. Amen.